The Amazing Adventures of Pookie, the Norwegian Ice Bear. Episode 1, Pookie Helps a Tourist. Good egg. Snakker du engelsk? Nei, anneskeled ingen or sak. Haver klokka? Good egg. Tja. Kokka en to om etter middagen ja tak jeg har gått meg vil hvor kan jeg le en første klasse seichel ja det rett fram. Tak, hadet. Ingen orsak, hadet. And that's the end of the story.